Hallo, Dag. Fader Dag. Nå gjelder det for Tommy. Må hoppe over 126 meter, tror jeg, for å bli verdensmester. Og glir bra ned her. Tommy Ingebrigtsen! Det det verste! Og verdensmester I hopp! Og verdensmester I hopp! Vi trengt igjen! Se, Trond Gjøran! Det helt utrolig! Det en av de største idrettsbragder, Jon! Og han klarer alt mulig, han slår alle! Men han får lave stilkarakterer! Han får lave! Førsteplass! 137! Ny bakrekord! Og han vinner! 272,6! Han har vunnet med over 13 poeng! Vi verdensmesteren I hopp igjen! Det utrolig, Jon! Oi, oi, oi! Gratulerer med verdensmestertitelen! Og en blomsterkvast også til trener Trond Gjøran Pedersen. Gratulerer! Ja, Tommy, nå har du vært verdensmester I en 10-12 minutter. Hvordan det egentlig? Ja, det helt topp. Jeg husker ingenting fra siste oppe. Det ble helt svart. Jeg dro til alt I alt. Enten så fikk det gå, eller så gikk det ikke. Jeg dro til alt. Juniorverdensmester og verdensmester samme sesong. Det jo helt utrolig. Og, ja, hvordan det egentlig å oppleve dette? Jeg hadde jo ikke å vinne her som noe spesielt mål før sesongen. Målet mitt har hele tiden vært å vinne I Trondheim I 1997. Da får jeg litt press på meg mot den. Og jeg nådde jo et mål to år for tidlig, egentlig. Så se frem til VM I 1997. Skulle landa på sletta da? Ja, satte jeg på. Du, verdensmesteren, det hadde ingen av oss trodd at noen av de norske skulle bli. Og hvordan hadde du følt det at mange har mistet trua på dere foran dette verdensmesterskapet, foran spesielt Storbakken? Jeg var jo egentlig hele tiden når jeg hoppet ganske bra. Og hvis jeg fikk det to bra hopper, så visste jeg at jeg hadde sjansen til å komme på pallen. Og hvis jeg hadde skikkelig to gode, så visste jeg at jeg kom til å vinne. Og jeg fikk det rimelig gode hopp her I dag. Jeg skikkelig godt fornøyd. Du, Trond Gjøran Pedersen, han har sagt nå I halvannet års tid at det Tommy Ingebrigtsen, han verdens aller største talent. Han har det største potensialet av alle I verden. Og så har han sagt at, men det sitter litt problem oppi her. Ja, jeg har jo tatt litt mer sjansen I siste nå. Det gir utslag, når du ser det. Jeg håper virkelig dårlig til å begynne med I vinter. Og jeg håper jeg var mye redd. Og jeg kan ikke si at rettstelen hemmer meg I dag. Jeg har gitt alt. Nei, jeg vet ikke hva jeg skal si. Men tok du sjansen I dag? Tok du bare sjansen på det siste hoppet? Ja, alt jeg hadde. Du, nå skal du få lov å feire og juble og glede deg I dager og år fremover. Nå skal du få et skikkelig heiabrøl fra gjengen her. Hei! Ja, og så var det sjefen selv da. Trond Gjøran Pedersen. Mannen som har vært nødt til å forklare og bortforklare, ned og bort og frem og tilbake. Jeg glad nå. Ja, jeg kjempeglad for det. Det ikke bare det at vi vann, men at Tommy gjorde det vi hadde ventet på han skulle gjøre. For at det så fantastisk at vi... Ja, det bare å ta seg hatten for... Og det gjorde vi jo når vi får ned underrennet her. Vi har sagt det lenge at den dagen Tommy gjør det han skal, så skal vi spreng ned underrennet på bommene. Nå var det så hardt I underrennet at vi måtte bare fure ned, men... Altså, det rock'n'roll, det parkering av resten. Goldberg gjorde et av sine beste hopp I vinteren. Han blir parkert med 10 meter, og da sier det litt om prestasjonen. Har du egentlig hele tiden vært... Noenlunde sikker på at Tommy har vært et lite hemmelig kort for deg frem mot VM? Nei, som jeg har sagt, eller som Tommy også sier, så han gikk jo litt trått tidlig på vinteren, og så kom han seg jo utover der, ikke på nyåret, hoppet ganske bra, men det var først den tida fra midt I januar utover I februar, at han var hjemme I Trondheim og fått ro og mak på seg, fått jobba seg frem, der I lag med Trøndre på at han har tatt det store steget opp blant de bedre. Så han har jo hatt visse problemer med sånn hopptaktisk som han nå har jobbet med og tatt tak I her og forstått større forståelse av. Samtidig som han har vært sikrere og sikrere og tatt mer og mer sjansen på å gjøre det. Og det han gjorde siste oppe her, det overlengt. Du har jo sagt dette her at han det største talentet som finnes. Og, ja, hva det som gjør at han løsner nå? Om han det største talentet som finnes, det vet jeg ikke, men han en fantastisk skihopper. Han kommer Norge til å ha mye glede av. Nå har han tatt... Et voldsomt steg oppover I troppa, så nå må vi håpe at han greier å holde føtteren på jorda og fortsette jobben fremover. For det går an å fremdeles bli bedre. Det mange ting har rett på enda, men vi får glede oss med det som har skjedd her I dag. Og ikke bare på hans vegne, men også på Lasse Ottesen sin, som blant de fire beste og gjerne kunne stått på pallen han også. Og hvor lettet du inne I hopphjertet ditt nå? Jeg veldig lettet, men vi har jo, Tommy har hoppet godt hele tiden. Vi har sett at ting på gang, men vi har hatt en del uro som har forstyrret oss litt, men... Alt I alt så vi
Vi har hatt det bra i Tønneby. Takk for festen, Trond-Jørgen Pedersen. Takk for festen til alle de norske hopperne. Og heia Norge! Og glir på, bra ned her. Tommy Ingebrigtsen! Det det verste jeg har sett! Og det verdensmester i hopp! Og det verdensmester i hopp! Vi har glemt igjen, se jeg ser på Trond-Jørgen. Det helt utrolig. Det en av de største idrettsbrødder, Jon. Og han klarer alt mulig, han slår alle. Men han får lave styrkarakterer. Han får lave. Førsteplass, 137. Ny bakkerekord. Og han vinner. 272,6. Han har vunnet med over 13 poeng. Vi verdensmesteren i hoppet. Det utrolig jobb. Oi, oi, oi. Får jeg kysse deg? Ja, ja. Jeg er så bra, jobb. I løpet av 5,3 sekunder ble Tommy Ingebrigtsens liv snudd på hodet. Det tiden fra han forlot hoppkanten til han landet på 137 meter som verdensmester. Nei, egentlig så... Jeg har skikkelig spinning i kroppen. Helt deilig. Åh, deilig, altså. Alle hadde landet på kulen om han snakket om et skandalerenn, da start nummer 13 Tommy Ingebrigtsen satt ut for i første omgang og landet på 127,5 meter. Det er jo glimrende hopp! Det er jo en helt annen idrett han driver med! Og bare 88,7 kilometer! Det er en helt annen idrett! Det er jo 50-60 meter lenger! Bare sesongens suverene hopper, Andreas Goldberger fra Østerrike, kunne måle seg. Samme lengde som Tommy, men to poeng bak på stilen foran finaleomgangen. Både i 90-metersbakken og i lagkonkurransen sprakk Tommy totalt etter gode førstehopp. Nå var presset enda større da han gikk til heisen med Goldberger tre skritt bak. Hvordan det gikk denne gangen er allerede skihistorie, men hvordan er det mulig for en 17-åring å være så iskald? Jeg prøvde å tenke på arbeidsoppgaven. Ikke 100% for dem, altså jeg ga alt. Og da... Bære det, ellers å brisse. Det var så... Jeg tok sjansen, og det ble riktig så bra. Det er ingen overdrivelse. Har du gått opp for deg nå? Nå har du vært gjennom en million intervjuer og er på vei til doping. Jeg tror at jeg går opp med, for meg senere i kveld når jeg har fått komme til ro og lagt meg på senga og sett på TV-en, tenker jeg. Da går det vel opp for meg, tenker jeg. Landslagstrener Trond-Jørgen Pedersen har ikke hatt et godt år, men håpet mistet han aldri. Det er rock'n'roll. Vi har ventet på det gjennom hele uka at han skulle ta fram og få gjort to sånne hopp. Men det her siste hoppet, det er som vi hadde sagt, at han parkerer resten av venstreliten. Vi har ventet på det. Så det var bare helt utrolig. Helt fantastisk. Kommer du. Det er nesten en drøm, det kan jeg bare si. Jeg hadde jo ikke som noe mål å vinne her, så... Trondheim som har vært målet de to siste årene. Har du klyper deg i armen? Hæ? Har du klyper deg i armen? Ja. First place. Winner of the gold medal. World champion 1995, and today establishing a new Thunder Bay, Big Thunder Hill record of 137 meters from Norway, Lennarveis, Ingebrigtsen, Tommy Ingebrigtsen. Oli hadde aldri sett en 17-åring med en så total kontroll over situasjonen. Og selvfølgelig så måtte han fortelle om forholdet til sin far, rockemusikeren Dag. But my father has been a jumper too.
His personal record is 37, so I got him with 100 meters now. Rykten om Tommys egne musikalske kvaliteter hadde også nådd forsamlingen. Yeah, I play guitar. I'm not a good singer. I can learn more there, so. But I like to play guitar. Så ventet dopingkontroll på Tommy og de andre medaljevinnerne. Det tok sin tid, men ut kom mesteren til slutt. Hvordan var det for å roe seg ned litt nå? Deilig. Jeg skal prøve å roe meg ned når jeg kommer på hotellet nå. Ta en dusj da. Nå, Tommy. Ja. Du spent? Ja, jeg ble spent nå. Nå skal vi spille Ja, vi elsker for deg, altså. Hva tenker du om det? Foran kommer sikkert, kan jeg tenke meg. Og etterpå ventet representasjon og feiring til langt på kveld. Ja, Tommy. Travelt over verdensmester, eller? Ja, det har vært litt stress, ja, med presset dem. Hvordan var det på seiersseremonien? Det var artig. Jeg følte tårene kom når nasjonalsangen ble spilt, ja. Det var utrolig. Minne for livet? Ja, det må ta med seg. Det har sett seg hjerterota, helt klart. Dæven, der kommer gutten, vet du. Det var flott! På Trondheim-VMs mottakelse fikk Tommy en helt uventet påskjønnelse. Du har vunnet VM-gull, og du kommer til å få Trøndersk idretts høyeste utmerkelse, Olavsstatuetten. Og Tommy, hva gjør du nå? Nei, nå skal jeg tilbake på hotellet, spise litt og slappe av, og prøve å tenke etter hva som virkelig har skjedd. Men før det, oss verdensmestere imellom. Ikke sliten, Tommy, da. Det er blitt en ny dag. 17-åringen Tommy Ingebrigtsen har sovet sin første natt som seniorverdensmester i Storbakke. Gullet, siden av sengen. Nei, jeg våknet et par ganger for at det var for kaldt. Pakket ned dynene og alt sånn, så lå bare i laken på frisjelen. Gullmedaljen ligger i bagasjen, og Tommy er klar for hjemreisen. Men en verdensmester er det mange som vil snakke med. Og spørsmålet er hvilket støtteapparat finnes for en gutt på 17 som har blitt junior- og seniorverdensmester i løpet av 2 uker. Han er jo bare en gutt foreløpig, men han er jo stor som skihopper, så at han får vekst videre og får følt den utviklingen som han er tiltenkt fremover, så han fremdeles greier å hoppe på ski sånn som han kan. Men det vil være en utfordring, det vil jeg gjerne tro, ja. Ja, hvordan tror du det blir å komme hjem etter dette her, da? Nei, jeg vet ikke. Jeg skal i hvert fall være meg selv som det har vært før, så blir det noe som det blir. At dette er returbilletten til en verdensmester hadde vel ikke alt for mange trodd da hopperne kom til VM. For alle visste om den forrige mesterens formproblemer. Det har vært med blandet følelser med varierende resultat vi har fått gjennomført sesongen. Vi har hatt våre plager av skademessige ting og av andre mer eller mindre uforutsette ting som har gjort at vi ikke har vært nok offensiv og nok på høgge. Så vi har ikke vært gode nok i forhold til det vi har som målsetning. Og sesongen har jo endt godt, og vi har jo to verdensmester, eller dobbelt verdensmester i år. Og vi må jo, sånn sett er det jo trivelig.